President. Jeg er glad for at man i dette budsjettet har kommet med en strategi for å få arbeidslivet til å åpnes for funksjonshemmede. Det er på tide, for det er en betydelig lavere yrkesdeltagelse hos denne gruppen enn befolkningen for øvrig. 10 000 står uten jobb ufrivillig. Det er selvfølgelig en stor belastning for enkeltmennesker, og det er også en sløsing med ressurser som vi som samfunn ikke kan leve med. Høyre kjenner igjen mange av de tiltakene som statsråden presenterte fra vår egen handlingsprogram, fra godt nok til best mulig, som ble lagt fram i fjor. Blant annet så har regjeringen fulgt opp vårt forslag om å bedre tilretteleggingsgarantien for arbeidsgivere, å styrke funksjonsassistentordningen og å øremerke en andel av tiltaksplassene til funksjonshemmede. Dette er gode og konstruktive tiltak som vil bety noe i funksjonshemmedes hverdag. Æres den som æres bør. Det er bra at arbeidsministeren har fått dette på plass. Dessverre blir det allikevel for beskjedent sammenlignet med utfordringen som vi står overfor. Det er nesten 80 000 funksjonshemmede som står ufrivillig utenfor arbeidslivet, og da blir øremerkingen av 1000 tiltaksplasser til denne gruppen smått. Til sammenligning foreslo Høyre å sette av 3000 plasser til dette formålet i vårt alternative budsjett for 2011, og vi følger opp i neste års budsjett ved å legge på 2000 plasser over regjeringen. Det er også trist at regjeringen fortsatt holder igjen på å gjøre ordningene med funksjonsassistanse i arbeid og utdanningsreiser permanente. I 2012 vil funksjonsassistentordningen være prøveordning for 15. året på rad. Høyre har høyere ambisjoner. Derfor vil vi i tillegg til å øremerke flere tiltaksplasser til denne gruppen, styrke ordningen med arbeid og utdanningsreiser, funksjonsassistentordningen, lese- og sekretærhjelp for blinde, servicehundordningen, ordningen med tolkehjelp for døve og tilretteleggingsgarantien for funksjonshemmede på vei ut i arbeidslivet. I tillegg vil vi utvide retten til gruppe 2-biler, også over 18 år. Man kan ikke jobbe hvis man ikke kommer seg på jobb. Samlet innebærer dette at Høyre styrker bevilgningene til denne gruppen med til sammen 50 millioner kroner. Som sagt, mener Høyre på dette området mange ting er en god strategi, og derfor er det ekstra trist å se at regjeringspartiene gir med den ene hånden og tar med den andre. For mens regjeringen legger fram en strategi for funksjonshemmede, så tar de samtidig vekk en skattefradragsordning som hjelper folk med helseproblemer å holde seg i arbeidslivet. Ordningen med særfradrag for store sykdomsutgifter innebærer at skattytere som i inntektsåret har hatt usedvanlig store utgifter på grunn av helseproblemer, over 9 000 kroner, eller som har funksjonshemming, kan få fradrag for slike utgifter. Ordningen har vært for mange en forutsetning for at de skal kunne holde seg i arbeidslivet. Og nå fjernes den av regjeringen samme år som det legges fram en jobbstrategi for de som i stor grad er samme gruppe. Det henger ikke sammen. Det skal lønne seg å jobbe. Og Høyre vil beholde de delene av skattefradraget som relateres til arbeid, og holde ordningen åpen for nye søkere til en kostnad på over 50 millioner kroner for 2012. Vi prioriterer å tilrettelegge for at funksjonshemmede og folk med helseutfordringer kan jobbe. Til sammen bruker vi 100 millioner kroner utover regjeringens forslag på dette formålet. Det regjeringen har kommet med, er litt lite, litt sent og til dels til og med kontraproduktivt.